Eller vi vant en sånn tur til Hollywood for å spille inn en musikkvideo. We will be the stars of Hollywood. Fucking dash with the Hollywood! Ok, dere. Velkommen til LA. Welcome til mitt beskjedne hjem. We have a gift from Norway. Jeg har gitt oss. Yep. Oh, the memories. Og vi må jobbe veldig intensivt for å bli klare til musikkvideoshooten neste uke. Vi tar fra toppen. Vi gjør 1 og 2 og 3. Ha, ka, hara, ha, ka, bra. Hi guys, would you be interested in doing a screen test for me? This is for a big picture. It's with Brad Pitt. Oh my God. Med Brad Pitt. Brad Pitt! Syns du virkelig at hun så veldig pen, altså? Nei. At du droppet treningen for audition var veldig skuffende, Mina. Jeg kommer til å la Bella ta din del i duetten med Markus. Did you listen to my prayers? 'Cause there's something in the air. Jeg vet hva som skjedde. Love is all I need. Går det bra, eller? Ja. Jeg tror jeg egentlig bare vil danse. I was waiting for love. You came over, got my hopes up. Hele livet en audition. Around me while we danced on the